Ok, gutta. Vi tar fra toppen av. Ok, Martin. Gi meg en G. I love my mother. Hei. Hei, sang. Du spilte I love my grandmother. Vi skal spille I love my mother, not my grandmother. Det er i morgen, det er ikke sant? Hva må du høre etter da? Ja. Er du plutselig dårlig tonedøm nå, eller? Nei. Nei, det hører sånn ut. Du kan ikke prate riktig engang, jo. Hva er det du gjør for noe her? Hva er det her, eller? Det er sånn å spørre om mora våres. Hva er det skamme mamma, da? Ja? Kommer noe å ypse med mora våres, så... Bråk. Så bør han bråk. Bråk, ja. Og da mener jeg vokalbråk. Vokalbråk! Og så riffbråk. Gi meg riff. Ja, det er riffbråk. Ja. Ja da, vi bor hos mamma, vi. Mamma og pappa. Vi er glad i mamma, og vi trives å bo der, og... Vi har bestemt å bo der resten av livet, vi da, så... Spille med black metal bak mammas rom. Det er trivelig det, altså. Ja. Mamma er veldig glad i å høre på metal. Hun har jo stor inspirasjon for å prøve black metal. Vi lærte oss å høre på Man Talking. Da begynte ideen vår å starte black metal. Ja. The Black Mode heter vi. Black Mode. Det hender at folk synes vi er veldig skumle, da. Så, ja, vi har hatt noen gigger, da. Så spilte vi på barnehager og sånt. Det var jo et par unge som ble litt redde, da. Men det var nesten redde, da. Så, Det er ikke alltid vi vil være skummel. Noen ganger så vil vi være snill og... Ja. Spilte på gamle hjem en gang, og der... Det var noen som besvimte der, da. Så vi hadde vært på sykehus og... Vi traff nok hjertet deres. Ja, det tror jeg. Ja, jeg er fornøyd med låta. Ja, vi er ganske skumle, altså. Ja, vi er det. Ja, mamma synes vi er ganske søte, men det er jo ikke det vi skal være. Vi skal jo være skumle og tøffe. Ja. Ja, folk skal jo bli redde for oss. Hallo? Hei, mamma. Hei. Ja. Ja. Nå? Ja, selvfølgelig. Vi kommer snart, vi. Ja. Ja. Hils pappa, da. Ja, jeg skal hilse fra Morten og Martin. Ja. Mm. Ja, hils pappa fra meg også. Ja. Jeg er glad i deg også. Jeg legger på først tid, da. Nei. Nei, du legger på først. Nei. Hallo? Mamma? Mamma sa vi skulle ha pannekaker. Hå? Er det pannekaker i dag? Ja, det er pannekaker i dag, ja. Det er fredag da, vet du. Ja. Første mann.